Jeg heter Eirik Lillejordet, og jeg leder for User Chapter. Og i dag skal jeg snakke om mikrointeraksjoner. Og litt sånn hva det er, hvor, når vi skal bruke det, hvorfor er det nyttig for oss å tenke på mikrointeraksjoner når vi designer det vi jobber med. Og dette er et eksempel på mikrointeraksjon. Jeg må øve på diksjon. Mikrointeraksjon. Noen ganger kan man føle at man liksom, man mestrer hele skjermen i det man enten drar på noe, eller man trykker inn, sånn som på Facebook, der staten liksom, den blåser seg opp da, og reagerer skikkelig. Og så tenkte jeg liksom, ok, jeg skal forsøke å definere det da, på en veldig sånn enkel måte, en setning. Mikrointeraksjoner er meningsfylte reaksjoner til handlinger som brukeren gjør. Og det skjer gjerne som enkle animasjoner som responderer til den interaksjonen som brukeren gjør. Så hvis man trykker på en knapp, hvis man hovrer, hvis man scroller, hvis man swiper, hva som helst. Og det er i de detaljene at vi kan gjøre, gi ganske kraftig mening til det vi lager. Og det er sterkt knyttet opp til å hjelpe brukeren med å skjønne hva de har gjort, og maksimere effekten av si en knapp, eller en toggle, eller hva som helst. Og det er veldig sånn det er en sånn enkel, sirkulær modell på det, som vil si at man man har et cue. Man forventer at det skal skje noe når man trykker på den. For det skal jeg avslutte med bare en bitte liten demo om hvordan man kan utforske med mikrointeraksjoner, hvordan uten å trenge å gjøre masse jobb, så kan man enkelt se på hvordan små animasjoner kan gi veldig mye mening til bittesmå interaksjoner. Jeg var på den loopen. Og det er ganske kraftfullt. Et eksempel som jeg ikke tok med der var hvis du sånn som når man scroller opp eller ned på bunnen av en side, for eksempel i et eksempel, René. Homepage på Google. Ja, på en Android-telefon. Når du drar ned, så refresher du hele siden. Det er en ganske kraftfull mikrointeraksjon som har blitt etablert gjennom at i stedet for at man må finne liksom, en refresh-knapp, så kan man enkelt bare dra ned, og så refresher man siden. Og det er da man har det cue til at, ok, man vet at når man drar ned, så refresher siden. Og det blir da en rutine som du vet at det skjer, og gevinsten er at du får det nyeste innholdet på Twitter-feeden din, eller hva som helst. Og det kan gå galt hvis man noen gang skal bytte ut den refresh mikrointeraksjonen. Fordi en dag så kommer det til å være der at man ting bare refresher av seg selv. Man trenger ikke å trigge et kall for å for å refreshe en side. Så hva gjør man da når man skal dra ned? Jeg husker Facebook Messenger-appen prøvde å liksom åpne kamera hver gang man dro ned. Og det ble veldig slitsomt. Til slutt med det, nettopp fordi det var så mange som åpnet kamera uten at de ville. Jo, så hvilken funksjon er det? Jeg kjører bare veldig enkle sånne punkter som jeg bare tar for meg head. At de gir brukeren økt opplevelse av kontroll. At det er en interaksjon liksom gir brukeren sånn der, å, det her er jeg skikkelig god på å bruke den appen her, eller bruke den tjenesten her.
det gir oss som designere. Har du blinket mye nå I siste? Ja. Let's try. Jeg håper det fungerer. De gir oss som designer og utvikler rom for å uttrykke oss kreativt og humoristisk og liksom gi det et personlig preg da. At det blir en unik opplevelse og en unik tjeneste som man lager. Og det gir mening til de minste interaksjonene. Det det som sånn nøkkelordet med micro-interactions. Er at når du går så på detaljnivå, så svarer man også litt på hvorfor det viktig med mikrointeraksjoner. Og det for at brukeren føler seg ivaretatt I brukerutøvelsen, føler at wow, de som har laget det her har virkelig brydd seg om de minste detaljene. Og det føler de, og hvis man føler når man bruker tjenester, og de følelsene gode, så kommer de til å bruke det igjen. Så hvor tar man det herfra? Det jo designere og utviklere I rommet. Det første man kan gjøre å utvikle mikrointeraksjoner på egen hånd. Bruke tjenester som man, eller være bevisst på hvilke mikrointeraksjoner som finnes. Hvilke detaljer de som har lagt tjenesten vi bruker dagligdags har lagt inn I det vi bruker. Ja, legg merke til det, og lag det selv. Og da skal jeg ha en bitteliten demonstrasjon. Hvis jeg får det til. Ja, det får jeg til. Hvordan man speiler skjermen her da? Ja, command. Ups, det var feil. Displays det. Det noen som har brukt et program som heter Principle? Før? Nei. Jeg har brukt det... Jeg bruker det til litt sånn diverse ting. Blant annet å lage... Jeg lagde en presentasjon med en gang. Det var interessant. Det var mitt sånn eksperiment for å lære meg det. Og det ser sånn her ut. Det samarbeider med, det et vektorgrafikkverktøy som samarbeider med blant annet Sketch, så man kan bare dra det inn og lage komponenter. Det var litt inspirert av det Øyvind snakket om I sted, at Sketch mangler en mulighet til å lage komponenter som du kan interagere med uten at du har masse artboard og sånn. Og noe så enkelt som en toggle blir liksom litt sånn der, man får ikke gitt det noe følelse. Så ganske enkle verktøy til å tillegge følelser for eksempel Principle. Denne her, jeg jukset litt, så jeg lagde den her I stad. Jeg hadde egentlig to artboards, men etter det jeg snakket om, så tenkte jeg nå skal jeg klinge til og lage en komponent. Man har til og med et lite sånn preview-vindu. Som man hele tiden kan interagere med hvis jeg får... Det skal egentlig liksom felle inn I skjermen, men det får bare lønne. Her vi en komponent som har to states. Og det ganske enkle... Jeg har ikke lagt på noen animasjoner. Så denne ganske instant. Jeg gikk tilbake da. Så det skal vise her, rett og slett. Ok, den instant. Hva kan man gjøre da for å utforske denne interaksjonen? Man kan sette på... Man kan bruke tid. Tid et veldig viktig virkemiddel. Man kan brenne seg på at det plutselig tar noe for lang tid.
Og det vil man ikke. Hvis den her for eksempel tar veldig lang tid, så vil det se ganske corny ut. Ja, da bruker den lang tid på å liksom, slå seg på. Det kommer litt an på den metaforen du ønsker å, ønsker å møte. Da. Du kan også legge på din favoritt Cubic Baser-kurve. Er ikke det dette? Jo. Du kan ligge på linjær, som ganske lame. Ja, så det har litt sånn forhåndsbestemte interaksjoner her, som kan... Jeg er litt usikker på... Jo, jeg satte den til å bounce, ja. Så nå er den veldig... Veldig bouncy. Det vil man heller ikke ha, men... ja. Så det er kult å bare vise... Den her er veldig enkel, veldig enkel komponent som man kanskje ikke greier å legge så mye følelser i. Noe som er mer vanlig i Android-verden, eller i Google-verden, er sånn action-menu-button. Et eller annet at man trykker på den, og så dukker opp flere elementer. Og hvis den her, nå er jeg ganske langt ut i... Ja, jeg gjorde litt for mye. Egentlig skulle den her vært litt sånn kjedelig. Men bare noe så enkelt som å vri litt på det ikonet her og endre fargen, drar oppmerksomheten bort fra den og heller på det som dukker opp. Det man kan utforske videre her er hvordan de andre layersene, vi ser hvilke her er da, jeg har de tre. Hvordan de kan dukke opp i hver sin rekkefølge. Altså at de, hvis du vil tillegge noen mening med å gi ting en rekkefølge, så er også tid fint å bruke der. Og dette er et ganske enkelt eksempel med mikro... med bare et enkelt eksempel, men hvis man driver og kombinerer mikrointeraksjoner, så kan man jo ganske kraftig. Her har man en ganske enkel putt i handlekurv animasjon, som tar et element og bare dropper den inn, fornøyd med det. Men hvis man har lyst til å legge på en knapp som blir til en stort kule og faller ned i handlekurven, fordi og så kan man legge på liksom, produktlinjer og sånn etter det. Så har jeg lyst til å si at man skal lage en app da, som man skal handle på. Så vil jeg fjerne den. Og den her. Jeg har min egen skjerm, så jeg kan jo bare bruke den. Yes. La oss gi den button. Jeg legger på en fin radius. Og to cart, kan vi kalle den. Ups. Beklager drop channel, det har ikke meningen. Sånn, så bare grouper jeg de, og så kan jeg gjøre at når jeg trykker på den, så vil jeg at jeg skal gå dit. Det som har skjedd her nå, dette er ikke en veldig god demo av principle, det skjønner jeg, men den der heter det samme som den sorte kula der. Så når jeg trykker på den, så vil den bli en liten ball og falle oppi der. Og kan vi se en gang til, litt større for å bare vise det. Boom, faller ned i. Og da har vi kombinert to enkle mikrointeraksjoner og lage noe meningsfullt ut av det. Og så kan man eksperimentere med
forskjellige små kalle moduler av tjenesten du lager. Og det siste jeg hadde var vel hvor skal man som utvikler eller designer liksom begynne med det her? Fordi her jeg synes det enklest å jeg hadde ikke satt meg ned og koda det jeg nettopp lagde. Det hadde tatt alt for lang tid. Så for designere så det sånn Adobe After Effects, Principle og InVision Studio. Nei, jeg vet ikke om After Effects, men de andre to veldig lette, sånn UI-messig. Og kan gjøre ganske kompliserte animasjoner ut fra det. For utviklere så finnes det JavaScript-biblioteker som den linken der. Og så kan man bli en CSS-wizard mens man holder på. Jeg tror det var det jeg hadde. Hvis det var noe uklart eller noen spørsmål, så det bare å kjøre på. Masse spørsmål, det liker jeg. Der har du lagd det nå sist, den med shoppingbaggen. Ja. Kan du bruke den med de animasjonene i et program nå, eller er det kun for liksom, prototyping? Det er kun for prototyping. Jeg kan jo lage en mer komplett løsning og brukteste disse mikrointeraksjonene for å se hvordan brukeren opplever det. Da. Det som kanskje ikke var så klart man hadde en timeline som dukker opp her. Den kan gi deg litt hint om hvordan man skal kode det, men for man kan være veldig spesifikk med hvor mange hundredels sekund den ene lille interaksjonen skal ta, og det veldig nyttig å vite når du skal kode CSS-en, for eksempel. Og med Subizer-kurvene, så kan man putte inn sin egen, hvis man har det. Var det svaret på spørsmålet? Man kan ikke bruke det her noe kodemessig. Nei, du kanskje eksporterer det til et eller annet Android, hvis du vil bruke en Android-app, for eksempel, eller noe sånt, så du må... Ikke som jeg vet. Nei. Jeg har to spørsmål. Ja. Den første er dette mest for apps, eller er det også for web? Det er også for... man kan skalere artboards på samme måte som man gjør i Sketch. Så man kan her kan jeg... Det er ikke det beste å ha et stort, komplekst system, for det blir mye å holde styr på med layers og sånn. Men man kan sette det her til en desktop-størrelse. Da neste spørsmålet mitt er hvordan det er med tanke på UU. Hvis det blir liksom skjermleser eller tab, bruk kun av tastatur og ikke mus. Hvordan fungerer dette? Ja, hvis man skal brukteste det, så vil jeg ikke... Det er ikke veldig universelt utformet. Hvis du skal bruke en skjermleser til å teste... Man får jo en app til her, så du kan sitte og teste enten av det på tablet eller på telefon. Så kan du teste alle de swipe-interaksjonene og alt sånt, men skjermleseren kan ikke henge med på det. Så det blir svaret på det. Det var det samme spørsmål. Ja, det var samme spørsmål. Ja. Det som kanskje er litt spennende er hvis man kombinerer det som du nå sier om universal utforming, og tenker på curb effect som vi har hørt om, og mikrointeraksjoner, at kanskje det kan gi noe synergi da. Mm. At hvordan bruker en svaksynt en telefon, og kan vi bruke mikrointeraksjoner til å få en effekt, altså hjelpe svaksynt og sånn til å bruke en mobiltelefon bedre, for eksempel. Mm. Det vet du. Det en bra foredrag der. Og en prosjekt. Mm. Spørsmål for noen av det.
Jeg har alltid hatt litt følelsen av at hvis man først skal ha sånne kule animasjoner, og vil ha UU i tillegg, så må man på en måte lage accessibility-greiene som et eget interface ved siden av. Det er litt sånn, vi hadde, eller KF da, her oppe har en blind kunde. Måten han bruker telefonen på er å liksom holde den sånn, og trykke og swipe. Han bruker ikke skjermen, den er av hele tiden. Mm. Så det bare slo meg det at det er masse fine animasjoner i iOS, men de er jo ikke synlige for han, men han bruker telefonen på liksom et helt annet interface da. Mm. Så det må vel kanskje være noe i den retningen der, kanskje? Mm. Jeg vil anbefale alle å laste, eller ikke laste noe, men slå på sånn skjermleser på telefonen, og se liksom hvordan den... For det er som du sier at han trenger ikke å bruke skjermen, men han bare liksom tapper og swiper for å bla gjennom menyelementer, da. Og hvis du... Hva er det, skal jeg si? Annet interface? Ja, jeg tror uansett så må man prioritere. Man lager accessibility first. Og så, hvis man liksom skal gi en edge på produktet ditt, så kan man begynne med mikrointeraksjoner. Det er ikke alle som drar nytte av det. Men det er for de som, ja, det er ikke UU, som du sier. Var det spørsmål bak der? Ja. Det var egentlig bare, jeg bare tenkte på at det tilsvarende på en måte de mikrointeractions, det blir jo lydeffekter da, for blinde, for eksempel. At man kan jo legge på lydeffekt, og hører man jo på en måte, det blir en tilsvarende effekt, at det skjer noe, sånn. Og bare det, egentlig. Ja, det er kult. Er det noe... Jeg har ikke drivet så mye med det, men det var liksom bare... Bare kom til å tenke på det. Ja. Microsoft lanserte en... Eller var det Logitech, tror jeg, som lanserte en mus en gang, som hadde en... Sikkert en veldig god idé på den tiden, men det ble jo en ganske irriterende sak. Men det var slik at når muspekeren gikk ut av vinduet, så fikk du faktisk en sånn liten sånn fortauskant dump i musa, i vibrering. Mm. Så det ble jo egentlig bare irriterende, men det var jo sikkert et behov som for noen da. Mm. Så det var jo også en slags mikrointeraksjon, det er også vibrasjon, lyd, forandring av egenskaper, alle kontraster egentlig. Så det er uoppdaget område antageligvis, det der. Kult. Takk for meg.